Nå skal jeg vise hvordan du kan enkelt komme i gang med 3D-design. Det vil si å ha et romobjekt som du da kan designe, og eventuelt printe ut med 3D-printer hvis du har det tilgjengelig. Jeg kommer til å bruke noe som heter Tinkercad, som du får tilgang til ved hjelp av en nettleser. Nå er jeg oppe på Google Chrome. Jeg skriver da inn i søkefeltet tinkercad.com og trykker Enter. Da kommer jeg frem til Tinkercad. Her må jeg logge inn, eller sign in, som man gjør første gang. Så det har jeg allerede gjort, så jeg trykker sign in. Jeg logger inn med min konto. Hvor jeg da får opp alle mine design. Når du da har fått logget inn, så har du mulighet til å lage et nytt design. Det gjør vi nå sammen. Så er det Create New Design. Da kommer du inn til arbeidsbordet ditt, eller arbeidsfeltet ditt, hvor du skal designe. Nå tenker jeg vi kan begynne med å lage et helt enkelt bord. Og for å lage et bord så har vi forskjellige romfigurer her på høyre side, som vi kan dra inn i arbeidsfeltet vårt. Så nå drar jeg inn en boks, som da jeg får opp ute på feltet mitt. Hvis jeg høyreklikker og drar rundt, så flytter jeg, eller så ser jeg fra forskjellige vinkler, og bruker scrollehjulet til å zoome inn. Jeg synes bordet mitt er litt for lite, så jeg kan ta tak i et hjørne og dra det til å bli større. Du kan altså dra det til å bli høyere. Da har jeg en boks. Men jeg vil at det skal ha et bord, så jeg må lage 4 bein og ha en bordplate. Så da har jeg en boks her med sånn skravert felt, som betyr at det er hullet ut, altså det huler ut det som du setter det inn i. Nå skal jeg vise hva jeg mener med det. Hvis jeg nå tar min hullboks og tenker på at jeg skal lage et hull i denne store røde boksen jeg har før, så tenker jeg skal bare lage en cirka så stor. Og så kan jeg dra den gjennom hele. Sånn som det. Da har jeg laget et hull gjennom den store boksen min. Og det kan jeg gjøre, eller vise litt mer tydelig ved å trykke på den skraverte, holde inn Shift-knappen på tastaturet mitt, og trykke på den røde boksen, og velge her oppe Group. Da setter han de to sammen, og viser hva som skjer med figuren vår når vi har tatt bort det med det hullet. Nå ser det litt mer ut som et bord, men jeg ønsker å ha 4 bein, ikke 2 bein, så jeg drar inn enda en boks, en sånn skravert boks. Jeg gjør det samme fra andre siden. Drar ut, tar cirka den høyden jeg vil ha, drar igjennom. Når jeg da er fornøyd, holder jeg inne Shift, trykker på den røde, og Group. Da har jeg fått et bord. Her har du uendelige muligheter med hva du kan gjøre, forskjellige typer figurer. Her på høyre side, som er de vanlige å bruke. Alt fra stjerner til ringer og så videre, terning. I tillegg så har du flere muligheter nedover her, under denne menyen. Da har du laget et 3D-design.